Kasper Vikestad, hva er det du skal gi deg ut på? Nei, det, jeg var litt stor i kjeften på jobben her om dagen da. Jeg sa at det ikke hadde vært noe problem å hoppe her da. Så da var det noen som var så idioter at de tok meg på ordet. Det er dårlig gjort. Det skal jo sies at utstyret mitt, bortsett fra dressen, så har jo alt vært flytt over 200 meter da. Så det forplikter jo litt det da. Både sko og til Johansen og skia til Fannemel og hjelmen til Gagnes har jo vært godt over 200 meter alle sammen. Så støkkel tippa 4. Så jeg må prøve å overgå forventningene. Så jeg må prøve opp på 5. Ja, det trengs. Nå kommer det vettere bare skue på noe som bare har ny kar og... Vi får ha deg god på drekka. Det sitter jo klistret inn til svetten i, ja, vet hvordan vi har det, i låra. Da har vi sikkert fukka. Der, ja. Der røyker den, ja. Men da hadde den passert skrittesten, da. Det ble 5 meter! Da hopper den og prøver igjen til. Men bare det lugga i landinga. Det sa helt stopp. Var det bra svev? Har sett det. Kom jeg ut i ved? Ja. Jeg får få deg den her. Hva heter det? Gjerne.